Halla, Forrest når vi er her, og i denne videoen her skal jeg justere setupet mitt. Og tusen takk for 70 abonnenter. Jeg setter veldig stor pris på det. Jeg er sorry for stemmen, men jeg er jævlig hås siden det er jævlig kaldt ut når det er sånn 2 minus eller noe. Men her er det, og jeg sitter og gamer. Her er et miksebord. Jeg er ikke en DJ da, men for eksempel radio, så sitter jeg og spiller av musikk og ja. Så her er Speilflex kamera, Canon 600D da, ja. Den skjermen her skal jeg koble opp, men jeg må ha noe adapter, eller adapter, siden det er ganske gammel skjerm. Så da kan jeg ha litt større, eller da kan jeg ha litt mer å jobbe på. Så her er den. Her er det to høyttalere, en bak der da, siden den kom ikke fram her. Så er det en der, ja. Og her er mikrofonen min. Jeg vet det ser litt dumt ut da, men det er hjemmelaget popfilter. Og for de som ikke vet det, det er at det demper blåselydene. Fordi da har vi hørt at noen, hvis noen blåser i mikrofonen, så kommer det sånn psh, psh, psh. Det er når du snakker, så kommer det litt blåselyder på mikken, men når du har sånn her, så kommer det ikke gjennom. Så det er fint. Altså når jeg recorder GTA sånn, så har jeg... Så her er liksom det som skjer her. Skal jeg trykke her. Ta litt tid før det kommer opp her. Men det er jo ganske bra program. Eller det er ikke program da. Det er... Oi. Det er noen kabler som går fra PlayStation og sånn. Nedi her. Så er Elgatoen her. Det er liksom den sånn... Eller, vet du hva det heter? Er Game Capture-kort eller... Jeg. Så er det Xbox og PlayStation. Og jeg har begynt å spille litt ME3 igjen. Og det var jævlig artig, så det er det som står i nå. Så her er det noe spill baki. Jeg har ikke rydda noe særlig noe, altså... Jeg vet ikke hva som er mer å vise der. Nei, jeg vet, det er vel ikke så mye mer å vise nå. Eller jo, PC-en min. Her er PC-en min. Ikke det kuleste kabinettet da, men... Det er Intel Core i7. Prosessor, så er det Windows 7. Og så er det Nvidia GeForce GTX 560 eller noe sånt nå. Så er det nyeste innkjøpet mitt, julebrus. Det er fint. Ja, ja. Oi, nå er det noen bjeff. Nå er det hunder som bjeffer her, men... Ja, jeg tror det var det jeg skulle vise dere. Håper likte videoen. Lik, kommenter, abonner. Da sier jeg bare ha det bra.